Men nå i kveld skal vi straks slippe til Skøyen Skøyen. Men minner om at det også blir muntert gjensyn med Smith og Jones klokka 20.55. I Fakta på lørdag viser vi det siste programmet om Sovjet på innsida klokka 21.25. Kveldsnytt kommer inn klokka 22.25. Og deretter cirka klokka 22.35 går det varmt for seg i Fresno når et par av damene dundrer sammen i forrykende slagsmål. Nattfilmen starter vi klokka 23.20 cirka, og her handler det om en homofil ung mann som er HIV-smitta, og hvordan omverdenen reagerer på det. Men her er nå reprisen som mange har bedt om, og alle har ventet på. Hege Skøyen, Skøyeren, med nesten like skøyeraktige gjester. Det er Sterken Gunnarsen her. Jeg vet jeg har vært her før, men jeg hørte det var fritt fram her, og da bare aksa jeg innom for oss å komme med et lite hjertesukk. Og da skulle jeg bare ha sagt en liten ting, folkens, og det er at doping er og blir ekstremt skadelig. Den er grei. Ok, folkens, vi skal få se et glitrende ekskremsel her. Knerten Olsø! Knerten Olsen, han starta som tungvekter. Men så tok han så mange tellinger at han fikk liggesår. Og dermed så dopa han seg ned 8 vektklasser. Og nå stiller han i algevekt. Den er grei. Olvingsegutta, ok, vi skal se om vi greier å få kontakt med det vesle kjøtthuet her. Knerte, hører du hva jeg sier? Tror du jeg er helt dopa, eller? Det der, mine damer og herrer, er boksesportens svar på Tryvannstårn. Men han er jæskla kjekk å ha når gul fjernsynssender er ute av drift. Det, når jeg ser på deg, så minner det meg om at det er lemmenår i år. Ok, vesle lekebisken, da skulle jeg bare ha spurt om en ting. Hvor var det du fikk den dopen fra? Ifra Østaudopa.
Den er grei. Ok, folkens. Olvings, her skjer et avskrekkende ekskremsel. Knerten Olsen, førtidspensjonert på grunn av dop. Nei, nei, nei. På grunn av kontroll. Den er grei. Olvings, ok, gutta, her er det bare å lytte og lære. Med dop i nøtta går det rett i bøtta. Jeg vil bruke litt mer poetiske vendinger her. Med øl i blæra erobrer hver dag. Kjære seere, på vegne av meg selv og moder jord, vil jeg gjerne ønske hjertelig velkommen til dette TV-programmet, som jeg har fått lov til å lage akkurat sånn som jeg selv har lyst til, sånn som jeg synes at kanskje et TV-program på en lørdagskveld kan få lov til å være, med litt tanker og engasjement og meninger og alvor og sånn. Her blir det ikke noe humor. Jugakors! Jo da, det blir det altså. Nå åpner jo vi med et nummer om boksing, da, og det tar ikke jeg noen særlig avstand fra heller, ikke sant? Det synes jeg bare er mega teit, men det tenkte jeg vi kunne ta med for å liksom illustrere hvor voldsfikserte vi mennesker har blitt. Og jeg er sikker på at hvis han Einar Skjæråsen hadde levd, han dikteren, så ville han sikkert ikke skrevet «Du ska ikke trø i graset». Da hadde han vel heller diktet om hverdagsvolden, tenker jeg. Og skrev ut, du skal ikke slå i fjeset. Han var dårlig følsom, da. Vi skal i hvert fall ha mange, mange flinke og kjente artister med her i dette programmet. Og aller først, mine damer og herrer, ta godt imot Øystein Sunde! Yeah! Aller først, Øystein Sunde, så må jeg prøve å si at... Jeg synes det er veldig fint at du synger på norsk, at du laver låter på norsk. Mm-hmm. Og så husker jeg en låt som jeg synes var veldig fin, som du lavede, som handlet om, om miljøvern og sånt, som var noe om noen barkebiller og skadene de gjorde. Miljøvern, ja. Mm-hmm. Altså nå skal du synge en låt fra den siste plata di, skal du ikke det? Hva handler den om? Jo, den handler om en plakat, som alle pressefolk har, som heter «Vær varsom-plakaten». Men den datt ned en gang på 70-tallet, og siden har liksom ingen greid å få den opp igjen. Så nå ligger den der og støver ned, så alle pressefolk kaller den for «Gi faen»-plakaten. Og så har de skrevet på med svart tusj. «Du skal smi, mens like er varmt». Og det heter den låta. Mm. Du, Øystein Sunde, jeg må bare spørre deg om noe før du begynner å spille. Du har ikke opptrådt i Sør-Afrika, du håper jeg? Nei. Å, herlig. Jeg jobber i aviser her som ny journalist. Her kommer løssalget først og sannheten sist. Smi, mens like er varmt. Å snuse opp rykter, det er min strategi. Jeg sjekker aldri kildene, det tar for lang tid. Smi, mens like er varmt. Vi selger aviser på folks suksess, men nå får ikke være i lyset for lenge. Vi selger like mye på å rive dem ned. Det er jo det som er hele poenget. Landslaget tappte, slik går ikke an. Se og finne syndebukk og lysen i bann. Smi, men slik er det varmt. På målstreken taper det en toppidrettsmann. Det eneste han gjorde var å gå så fort han kan. Smi, men slik er det varmt.
Ja, pipen ut, driten ut, han er bare et nulltråkk på mens han ligger nede. Det er hans skyld at ikke vi fikk gull. Han burde vært gjennomt på stedet. I grøftekanten ligger det en ung gutt og blør. Se at han bilder han deg like før han dør. Smil, slik er varmt. Og arranger bildet med fort å være snar. Ikke ring ambulansen før vi er klar. Smil, men slik er varmt. Ja, reis hjem til mora hans og lag et intervju. Ta bildet av ham mens han står og griner. Og ripp opp historien om ei uke eller sju. Og legg hennes liv i ruiner. I høyt i det blå, jeg har aldri i mitt liv sett maken. Skal vi greie å selge flere av hilser, nå må vi ha bildet av grå herne naken. Jobber i avisa her som ny journalist. Her kommer løs salget først og sannheten sist. Smil, men slik er varmt. Smil, men slik er varmt. Smil, men slik er varmt. Det var Øystein Sinde, det. Sånn som han har sunget seg inn i våre hjerter og ører. Husker en gang Reidar, jeg drev å prate om politikk. Det er ikke noe særlig ofte han prater om det, for nå har han ikke peiling på en gang. Så sa han at Torbjørn Berntsen, han var politikkens svar på Donald Duck. Og da må jeg bare si det at Øystein Sinde, da må han være musikkens svar på Gro Harlem Brundtland, for man må konse seg innmari for å få om seg hva de sier. Skål. Det er bare eplemost, altså. Tror du ikke det var noe sånn alkoholsøl, vel?